I Västtelemark har blonder i den så kallade tele- eller telemarsbindning varit mycket nytta. En av dig som kan denna tekniken är härligt feiten på dalen. Det första hon lagar är bøttnen. Hon tek till med att trä flerlag, tvinna lingan nummer 40 av omlag 40 cm längde i en grov stöppnål med butt ände. Så tek hon en enkel tråd, knyter ändarna samman och fäster tråden med en nål med spiss ände till bindningsputa. Det är fästingstråden. Därefter knyter hon trådänden från nåla med de flerlagda trådarna till fästingstråden. Till telebindningen är redskapen en stöppnål och ett kevle. Hun tek bøttnekjevle, som er del av en tunt strikkepinne, og legg kjevle under tråden. Hun stikk nåla med tråden inn i lykka på langemann, under kjevle og inn i lykka på festingstråden. Det har nå laget seg en lykke også om veslefingeren. Hun dreg nåla med trådene gjennom lykka på festingstråden og dreg tråden til mot kjevle. Hun slipper av lykka på langfingeren og dreg tråden til att. Deretter slipper hun lykka på veslefingeren og dreg tråden til. På dette viset legger hun opp alle møskene. Her er lagt opp 10 møsker. Ellers retter tallet på møsker seg etter hvor brei borden skal være. Når hun er ferdig med opplegget skal hun binde fram møskene. Da dreg hun kjevle ut av møskene, snur festingstråden og hele arbeidet. Hun legger kjevle under den enkle trådenden og gjør på samme vis som ved opplegget. Bare det at nå dreg hun nåla gjennom moskene i stedet for gjennom lykka på festingstråden. En bind fra venstre til høyre. Hver gang hun har bundet fram alle moskene, snor hun festingstråden og hele arbeidet. Bindinga er da knytting og frambinding av mosker. Hun stikk nåla inn i lykka på langemann, under kjevle og inn i moska. Dreg tråden til, slipper av lykka på langemann, dreg tråden til og slipper av lykka på veslefingeren. Her tek hun et kast med tråden, vrir og bind moskene. På dette viset med kast og vriing av moskene lager hun mønstre. Hun tek et kast att og bind en moske uten å vri. Hun aukar eller minkar talet på kast etter hvor stort eller lite hun vil av mønstre. Mønstre hun bruker er krok eller rutemønster.
Denne gangen lager hun rotemønster. Hun tar mønstre etter gamle bindinger som hun kopierer eller forandrer noe på. Eller hun lager nye mønster. Hun gir et kast og binder resten av maskene. Her ser jeg rotemønsteret. Hun snur arbeidet, tek kjevlet ut og bind fram maskene. For hver gang hun har laget en rad med kast, lager hun en rad med bøttemasker. Når hun er ferdig med selve bindinga, drev hun festingstråden ut og gjør ferdig langsidene. Her skal det være fast kant på den ene langsida. Da bruker hun bøttekjevle. Framgangsmåten er som med laging av bøttemasker. Dette blir da sømkanten på knipplinjen. Her lager hun føringskanten. I stedet for bøttekjevle bruker hun føringskjevle, og likens bruker hun motsvarende grovere garn. Hun tek til med å feste og knyte trådenden fra nåla i høyre handa i den ene muska. Legg føringskjevle under den enkle tråden og gjør på samme vis som når hun lager bøttemasker. Dette er første rad. Så skal hun lage andre rad. Da tek hun føringskjevle ut. Snor arbeidet og bruker i stedet bøttekjevle. Hun legger tråden som til bøttemaske, tek nåla med tråden og stikker inn i lykka på langemannen og under kjevle, og arbeider så med to og to masker om gangen. Hun stikker nåla inn i maske 2, drar fra maske 1 og knyter. Så legger hun tråden som til bøttemaske att. Stikk nåla inn i lykka på langemannen under kjevle, og inn i maske 1 og drar fra maske 2 og knyter. Da er føringsborda ferdig. For å få ekstra bredt på knipplingen kan hun lage disse to raden en gang til, og således får hun føringsbordet. Hun skal lage frynser eller tafs. Da bruker hun tafskjevle, et grovt trekjevle, og tek flere lag, tråd i nåla og lager bøttemasker. Til slutt dreg hun kjevle ut og klipper opp lykkene.
Till fyllinga brukar och samska strå som till föringa. Hon stick nåla nedanfrå och in och drev fyllingstrån annan kvar gång över och annan kvar gång under maskanen. Bindningar blev gjort i denna räckefylje, bötten, mönster. Langsine med fast kant och föringskant eller frynser. Och fyllingar till slut. Telebindningar som i Telemark har levt i obruten tradition fram till idag har varit brukt flera stad i landet.